Tredje løp i gang. Nummer 1 Take Aim er best i vei. Nummer 4 Touchy kommer utenfra. Tre Kaiser Camaro kommer seg ned i tredje utvendig. Fram i lederyggen der kommer nummer 9 Biggs. Fjerde utvendig på nummer 6 Curl de Pearl. Og så setter Ove Bakkeboll Reime fart via tredje spor på direkten. Nummer 3 Kaiser Camaro. Første 500 meter, 1.15. Det er en Ty Kane som sitter i front. T. Kaiser Camaro kommer etter hvert fram halvt på utsiden. Lederyggen 9 Biggs. Annen par utvendig, der finner vi nummer 2 National Image. Tredje utvendig på 6 Curl de Pearl. Setter han seg rolig til i annet spor med favoritten 3 Kaiser Camaro. I tet taper 1 Ty Kane. Kommer til første 1000 meter. Ja, åpner på 1.17,2 Ty Kane. Holder runden igjen til mål. Halv på utsiden nummer 3 Kaiser Camaro. Han utvendig 2 National Image. Borta 5 Blue Marine. Nummer 7 Jasmin Garbo. Den tar vi først setter fart der fra køplass. Nummer 1 Touchy. 3 1 Take Aim. 3 Kaiser Camaro. Så prøver nummer 2 National Image. 6 Curl de Pearl på vei fram via tredje spor inn i den siste svingen. 1.19 av farten. Nummer 3 Kaiser Camaro. 1 Ty Kane. Kan jo ikke klare dette, nei. Nei, så stopper 1 Ty Kane opp. Han holder vel sånn noenlunde foreløpig, men det er nummer 3 Kaiser Camaro. Er vel ikke så veldig mye hjemme på tanken hos han heller. Kikker og kikker bakover, og jeg tror de kommer til å komme forbi deg, Bakkevold Reime. Da kommer nummer 6 Curl de Pearl. 6 Curl de Pearl, den kommer opp på siden og forbi nummer 3 Kaiser Camaro. Dag Sveinung Dalen, han løste oppgaven han med Curl de Pearl. Vinner foran 3 Kaiser Camaro, 3.-7. Jasmin Garbo. Dag Sveinung Dalen tar sin andre seier her på Jarlsberg, og gratulerer med seier her. Jo, tusen takk for det. Curl de Pearl. Det er en veldig fest, og bare jeg drar til trespor der, så gikk han på det han kunne, og det holdt i dag. Du jobber hos Trond Andersen. Har du noen fine passhester? Ja, begynner å komme noen fine passhester, og få til noen fine toåringer og greier, så det er lyst ut. Du kjører bra, Estrom. Du kjører bra selv også. Gratulerer. Tusen takk for det.